biskop Bernt, Bibelen kommer nå med katolsk kanon. Hva synes du om det? Det setter jeg veldig stor pris på. Det er en stor imøtekommenhet og en stor generøsitet fra Bibelselskapets side at de trykker en utgave både på bokmål og nynorsk, hvor skriftene står der hvor de hører hjemme i den katolske, det vil si den tradisjonelle kanon. Hva betyr dette for de troende? Det betyr at de kan ha en katolsk bibel. Det er hele forskjellen. Tidligere har det jo vært vanlig å binde det inn mellom det gamle og det nye testamentet, men disse skriftene tilhører ut fra vår forståelse det gamle testamentet. På hvilken måte, utover at det bindes inn på en annen måte og står i en annen tradisjon, kan de nye skriftene utgjøre en forskjell i vår opplevelse av den hellige skrift? Altså, vi har jo alltid brukt disse skriftene som ikke tradisjonelt har stått i den norske bibelen i våre tekstrekker, så de viktige delene er jo kjent for våre troende, for eksempel Makkabeer-bøkene. Sånn sett så er det ikke nytt materiale, men nå kan folk ha det i sin egen bok i en moderne oversettelse og med nødvendige referanser. Biskop Erik, hva synes du om at vi endelig får en norsk bibel med katolsk kanon? Altså, jeg synes det er storartet. Det har jo vært en forventning lenge og et stort prosjekt, så det er en slags bragd at det nå er gått i oppfyllelse. Hva er egentlig en katolsk kanon? Altså, det er en bibel som omfatter de skriftene stort sett innenfor det korpus vi tenker på som visdomslitteraturen, som ble forfattet på gresk, og hvor det bestod på reformasjonstiden en viss usikkerhet om de var med i det gamle testamentet eller ikke, for man tok liksom utgangspunkt i antagelsen om at det gamle testamentet var alt skrevet på hebraisk. Men disse tekstene har hatt en enorm betydning for tidlig kristen teologi, og ikke minst for middelalderens teologi og mystiske liv, så det er viktig at vi setter oss inn i dem. Og det som er den store utfordringen nå er at vi faktisk leser denne bibelen. Og i en tid hvor så mye synes uklart for mange, er det grunnleggende at vi leser hele Bibelen, ikke forenklende og ikke bare noen saksede klipp her og der, men helheten, og situerer oss innenfor den. Kristine Dingstad, forlagssjef i St. Olav Forlag. Nå kommer den katolske bibel snart ut, eller bibel med katolsk kanon. Kan du fortelle litt om det samarbeidet mellom St. Olav Forlag og Bibelselskapet som har frembrakt dette resultatet? Mm. Det er jo en usedvanlig gledelig begivenhet, og vi har ventet på denne lenge. Det har vært et svært fruktbart og gledelig samarbeid med Bibelselskapet. Nå er det jo Bibelselskapet som utgir Bibelen, men vi har fått lov til å være med i prosessen. Det var assisterende generalsekretær Anne-Marie Skiager Toppland som tok initiativet for en stund tilbake, og den nye generalsekretæren Øyvind Haraldseid og styret har gitt grønt lys og også delt begeistringen. Og ballen ble tatt av Anne Christian Konradsen, forlagssjef i Bibelselskapet. Og samarbeidet der har vært svært fruktbart. Vi har gått inn og garantert for et visst salg. Og vi har fått lov til å være med på utforming og på en del andre avgjørelser. Så det har vært en raushet å hente fra Bibelselskapets side, som vi er dypt takknemlige for. Og dette er en historisk utgivelse, det er første gangen vi har en bibel med katolsk kanon på norsk. Ja, det er faktisk første gangen i historien. Bibelselskapet utgav vel, lurer på om det var på 80-tallet, en versjon der de tok
de deuterokanoniske bøkene og satte det i en egen bolk i midten, sånn som det ble vanlig å gjøre etter, altså på Luthers tid. Men det har aldri vært en komplett katolsk bibel på norsk, det vil si altså der man har plassert de gammeltestamentlige deuterokanoniske bøkene i sin gjengse rekkefølge, da, i henhold til vår tradisjon. Hva blir forskjellen for leseren? Blir leseropplevelsen annerledes når Bibelen kommer slik som den alltid skulle komme? Ja, det kan du si. Det blir spennende å se da. Det er jo sånn at disse deuterokanoniske bøkene har en veldig, veldig spennende resepsjonshistorie. Og hadde veldig mye å si for Oldkirken og for ikke minst mystikerne. Sånn at når man får disse bøkene, som jo har et enestående innhold, i sin kontekst, så tror jeg absolutt at det vil jo løfte hele bøkene selv, de deuterokanoniske, i forhold til om du leser de separat. Og det vil også kunne tydeliggjøre de gammeltestamentlige skriftene, sånn som de har fremstått frem til nå da, i Bibelen. Sånn at gleder meg til å se hvordan det blir tatt imot. Og når blir det tatt imot? Når lanseres Bibelen? Den Bibelen etter katolsk kanon kommer da samtidig med de andre utgavene av Bibelselskapets revisjon. Og det er mars 2024 som er måneden vi kan se frem til. Og da kommer boken i to utgaver, den katolske versjonen. Og det kommer altså både på nynorsk, som jo er en stor begivenhet i seg selv, og på bokmål. Tror du den kommer til å bli vel tatt imot og kjøpt? Håper at folk går mann av huset. Og at vi får en kø utenfor St. Olav bokhandel den dagen vi får publisert den. Og den kommer til å komme som sagt i to utgaver i lammeskinn. Og brun nynorsk og sort bokmål. Og en utsalgspris på 7,99. Så vi håper at den vil bli tatt godt imot. Og at, som sagt, folk løper og kjøper. Er det slik at man må vente frem til den lanseres, eller vil det være mulig å kjøpe den på nett på forhånd, eller forhåndsbestille den? Vi kommer til å tilby et forhåndssalg av Bibelen etter hvert, så følg med på våre sosiale medier, St. Olav Bokhandel og St. Olav Forlag og andre steder. Da kan du legge inn en forhåndsbestilling. Men vi skal ha nok til alle.